det her er egentlig et spørsmål til dere begge to, men jeg ber om at Erna svarer først. Dere har akkurat besluttet å flytte Bell-helikopterne fra Bardufoss til Rygge, og da skal NH90-en ta over som beredskapshelikopter i Nord-Norge. En helikoptertype som server kystvakta. En helikoptertype som ikke kan lande i terreng, og har i hvert fall ikke mulighet til å lande i snø. Hvorfor mener dere at dette er tilfredsstillende beredskapsløsning for Nord-Norge? Det vi gjør er jo først når NH90 kommer, så flytter vi Bell-helikopterne, sånn at vi har enda bedre beredskap i hele landet knyttet til spisse oppdrag. Det betyr at vi får et plassering på Rygge som gjør det. Så er vår vurdering, og de vurderingene vi får, at dette faktisk gir bedre kapasitet i nord. Det er jo sånn at de nye helikopterne tar flere de kan flytte på, har større løftekapasitet enn det Bell-helikopterne gjør, og derfor gir faktisk en bedre effekt også i beredskapssammenheng.